Hei alle sammen, da har vi kommet frem til oktober sitt prosjektkit. Og denne gangen her, så går vi litt i julemodus, og vi skal kose oss litt. Jeg har vært og slett litt på blogg og på Pinterest og rundt omkring, og jeg kom over en herlig boks på Tara's Craft Studio. Hun har laget sånne bokser som det her. Skyv. Og jeg skal legge inn en link til siden henne etterpå. Og der er det inspirasjon til kittet kommer, og der har vi plukket et papir og pynt som skal passe inn med noe. Det er ikke det papiret her vi får, det er et annet papir. Det er bare ikke restepapir, ja, for jeg måtte lage den med en gang. Så det skal vi lage. Jeg har laget den malen her, finner de på hennes nettsider, linken kommer så klart på skjermen. Og i tillegg så har jeg gjort om malen henne til en litt mindre boks. For den er mye mindre. Dette er bare malen min, så dette er kun papir laget. Så det skal vi lage en gang. Du kan selvfølgelig ha åpen her, eller du kan ha en skyv, som vi hadde på den forrige. Da overtekkes produkt de former. Vi former seg en Stickles Stardust. Den er både blått og rosa i glittret. Den er fin. Så har vi en Colorbox Chalk, det er Chestnut Roan, brun farge. Brun går ikke ut av alt. Vi har perler, masse perler. Vi har noen litt større halvperler i snor, som er fin. Og vi har noen litt mindre helperler i snor. Fint å pynte med. I tillegg så må vi jo ha håndtak, sånn som du ser her. Og det er fra Tim Holtz, og det er jo Hitch Fasteners fra Tim Holtz. Skal vi se at det ser sånn ser det ut bakom. Frampå. Du kan få to av hver farge, det er to sølv, to bronsje og to i gull, tror jeg. I kobber eller med det vært. Så der får du med. I tillegg får vi masse fine søte stjerner. Dette er jo nydelig med Stickles over. Kjempefint å pynte med. Og denne gangen her får vi faktisk en dice i tillegg. Snowflake dice fra Memory Box. Den er kjempefint. Får vi. Også papir. Vi har selvfølgelig kartong. Vi har forskjellige farger. Papiret vi har den gangen her, det er for kort og godt. Se så nydelig. Og så har jeg jo kjempeflott bakside. Der har du en tag. Allerede ferdig. Det er jo bare kløppet. I tillegg så har du tekstet klart og kløppet og satt det på. Kjempefine papir. Så har vi hvit kartong. Det går ut til det meste. Og det her er samme arke som det andre blå. Så har vi arke i grønn tone. Se, det er nydelig. Her har du jo to på 6x6. Du har fine bilder, tekster. Og du ser det er brun farge som matcher. Perfekt. Og i tillegg så har vi en kremkartong i krem. Og den passer jo perfekt. Du ser det her, det andre siden på det grønne arket. Alle arker, alle mønstre er for kort og godt. Så har vi en til i blått. Blått er jo en herlig blå farge, ikke sant? Hør du, det er kløppet på andre siden. Og de har fått to av hvert mønstre, det ser de jo her. I tillegg så har de fått litt forskjellig bæsel. Både par hvite, i blå tone, i brunt og i krem. Nydelig. Her er masse tekster det går an å kløppe ut og ha på. Så det her blir artig. Det er bare å begynne å glede seg. Jeg gleder meg som en liten unge til å sette i gang. Og jeg skal stanse ut og stanse ut og stanse ut. Og jeg har, det er jo, du har jo nok papir til å stanse ut med deisen din og slike ting. Jeg kommer sikkert til å bruke restepapir med til å stanse ut på. For det har jo alle sammen en bit med hvit kartong eller krem eller glitterkartong som legger igjen. Det må de spare på, for det er par faktisk sånne søte deiser som er her. Samme en liten bit til, så går det. Om du så her bare et halvt snøflak, så er ikke det noe å se, for da kan du ha den i på en kant. Eller stikke under en blomster eller sånne ting. Så da er det bare å begynne å glede seg. Jeg gleder meg i hvert fall, og så snakkes vi. Ha det!